Her konu Sekiyet. baktığına abone. Skywars me vurarı. Me Nemen et om bed daisy. vurarlere. Nemen de han vi spiller med. Altså Hvordan? Vegard. Ja, meg. Det er meg. Det er meg. Hvordan spiller man Bed Wars? Ok, jeg blokker Spiller bygda til midten. Enkelt. Følg etter han fyren der. Og så tar vi gullet mitt. Nei! Doors er veldig lett. Jeg lager Ikke alt. vært med. Og så trader du. Og så lager du blokser. Blokk seg sånn med villageren. Okay. Jeg fikk ikke Armor, altså. vært Merrick, med. Hva? vet du hvem Joakim vi mener? Han vi spiller Nei. med? Merrick, heng deg sjæl med den jævla iPaden. Heller ikke Og du kjenner meg ikke igjen. Det er fint. Jeg har headset, Lars. Jeg har headset! Du mener. Gjett om det kom på YouTube, da. Det er veldig kul bror til Erik. Oi. Hvordan får man iron? Det er ved, ved siden av. Det er ikke akkurat vest. Veldig kul bror til Erik. Så kommer Lars da. Ja, ikke sant? Fyrer. Men du vet hvem som Erik er? Jeg? Ja. Det bør du vite. Han er kjendis. Tom Erik. Ingen vet hvem han er. Kjendis? Tom Erik. I Lier. Tom Erik er jo nesten naboen min. Tom Erik. Å, seriøst? Tom Erik. Han snakk. Snakkes. Det er liksom bare... Heng deg selv med iPaden. Jeg vil ha gull! Ja, det går lavere, lavere, lavere. Hallo? Hei. Er alle her inne? Jeg er her. Og samler gull. Hei. Jeg har. Hvis noen har bronse, så ligger det bare et sted. Men på øya vår. Men skal noen, gidder noen, jeg kan diffuse senga, jeg. Snakker det for meg bue? Det er ikke min, det er ikke min. Den her er din. Den var din. Nei, jeg kastet den ned av en lederhosen. Wow. Fantastisk. Lederhosen. Ah, der er du her. Ja, derfor, det er bra at jeg diffuser senga akkurat når den kommer. Der er du her. Ah. Er det et spørsmål? Drep den da, i stedet for å skrike. Ja, jeg kan jo drepe når jeg er alene. Jeg håper ikke, jeg håper ikke. Han hadde bedre ting enn meg. Vet noen på laget. Greit med banneord. Åh, nei. De på laget vet om det. Er det en gullskilde på toppen av øya? Ja, jeg skaffet meg en del gull, jeg. Ja, det var du som tok den, ja. Åh, jeg kan få et jernsverd. Åh, kan du? Mm. Jo, du så mye der oppe. Kan, ja. Du, kan du legge til Tom Erik igjen? Han svarte ikke sted. Da må jeg få Skype-meldinger, og jeg kan ikke legge han til. Kanskje okay. Dårlig han terroriserer han. Jeg klikker hele videoen. Mamma, hvis mamma sier Emil tok ikke deg, så sier jeg det var deg. Han er tilbake! Woo! Hallo. Hei. Du er en veldig kul bror. Det er et kompliment, altså. Ha! Jeg sa at det var et kompliment. Tror ikke han synes det. Ja! Ikke det flott? Skal du ta i denne greia der? Nei. Det er tappen din, Lars. Funker det ikke det? Jo. Det gjør jo ikke det. Det kommer ikke. Lars Jørgen, ja. Du tar litt li, da. Ta nå. Tom Erik. Hva? Kjenner du han nå? 17. mai. Nabo, nesten. Ja, meg? Han fyren, ja.
Hæ? Joakim, nabo nesten. Ja. Nå vet du hvem det er. Ja. Sønnen til Beata. Beata. Korrekt. Beata, ja, det blir noe der. Du er sånn. Jeg elsker broren din. Lar, nei, Herman. Ja. Er du litt homofil? Jeg har fortsatt armbåndet du ga meg. Armbånd? Ja, det er jeg også. Naboenbåndet. Ja! Gjett om det kommer mange subscribers nå. Ja! Du må ikke huske den kompisen komisvideoen vi filmet, så var broren din i bakgrunnen der. Og Herman. Ja! Ja! Hvem er det? Ja! Hvis du kjøper! Å, søren! Ja, bror da. Veldig kul, den. Ja, jeg vet. Han ga meg et bilde av Homer Simpsons og en sjokoladekalori. Hvem er det? Ja! Hvem er det? Ja! Sier ja, Lars. Hvem er det? Ja! Hvem er det? Å oh, nei! Hva har dere gjort? Hva? Hvem har ødelagt veien? Hvem har ødelagt... noen ødelagt veien? Ja! Jeg mistet fire gull med meg i graven. Du, det er en som går ovenfra. Da skal han ta passet til brukeren. Oi, han kommer høyt. Skal vi også gjøre det? Skal vi også gå opp i... Vi må møte han da. Jeg kan... Hvem har lyst på fem gull? Jeg! Eller så dropper jeg det ut. Nei, Folf, jeg skal ha den. Jeg er bak deg. Det kommer en run. Dumbass, fuck run din. Vi har ikke Minecraft nå lenger. Ja, det var synd. Det betyr kanskje at du ikke skal laste ned da, for det ikke er din PC, dumme faen. Jeg laster ikke ned. Jeg logger ikke inn på internett, det er bullshit. Så last ned for meg da. Nei. Ah. Dømmes. Jeg har Mikki nede ved haka. Mikki nede ved haka. Skal du høre meg repe? Hva er lattekrampe? Det handler om lattekrampe er Lars. Kanskje ikke rart, han er dritkul. Nå har du sagt noe med feit. Baby! Vet dere hvem feite Doris er? Nei. Hvem feite? Lars! Dømme mi! Hehe. Hvor er det? Hei! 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 Han er den kuleste broren i verden. Kan noen hjelpe meg å ta ned han fyren? Hvem da? Han som er så jævla høyt oppe. Ok, få bua. Jeg har en bua, prøver å skyte på han, jeg. Han skyter på meg! Jeg blokker opp. Det er risikabel. Æææ! Høyt oppe. Du er ikke jævlig, du fucking nigger. Han tenker på Doris. Doris er bedre for noen har holdt å få feiting. Åh, jeg drepte han! Han dava på flagget vårt. Ok, nå går jeg opp og tar den. Du, han er død! Hvem er død? Åh, men jeg går og tar veien, sånn at jeg kan gå opp den. Åh, det er død at det er to folk der oppe.
Nei, bruken. Jeg må løse med en Minecraft. Det kommer en, det kommer en! Idiot. Prøv du da. Hæ? Prøv du. Tror du ikke jeg må løse en Minecraft? Jeg kan bare løse noe. Det er så jævla dum. Jeg er smart. Ja, det er en her! Ja, og jeg tar han på toppen, så... Minecraft er jævla dum. Det er aldri jævlig. Du tjener ikke om Minecraft ingen. Jeg er på Minecraft, ja. Hva er det dere spiller? Bed Wars. Jeg tar han fyr. På hvilken server, da? De hadde bue. På hvilken server? Gomme, hadde jeg datt nett. Hæ? Hva sa du? Gomme, hadde jeg datt nett. Men jeg må sjekke om jeg har den. Nei, jeg har den ikke. Slapp av, Doris. Doris! Jeg får ikke det ut av hodet, altså. Doris! Ok, hva heter serveren? Gomme. Med to M-er. Bomme. HD. Ikke noe punktum, bare HD. Ja, Gomme, HD. Han fant det! HD. Dot. Punkta. Jeg har skjedd pil på han. Nett. Herman, jeg tror jeg traff han ene der. Ja, men ikke begge. Wow, you're proud. Yeah, I'm so proud of you. Er det tre stykker der? Nei, vet ikke jeg. Siden jeg har skjøyt ned igjen akkurat nå. Hva sa du at serveren heter igjen? Gommehd.net. Med store bokstaver? På HD? Ja, HD er store bokstaver. I IPR spiller det absolutt ingen rolle om det er store eller små bokstaver. Nei, det er faktisk ikke det. Og så etter HD. Skyt han. Ok, skyt han. Hvem blokkerer til butikkmannen? Jeg blokkerer. Men Herman, hva var resten? HD.net. Kan du ta sånn at bror... Ja, jeg likte det broren din, så. Det var den kuleste broren i verden, Domering. Den kan ikke... Hæ? Hva skriver jeg feil nå, da? Eller kommer det da ikke inn, eller er det det? Hæ? Doris! Jeg kommer ikke inn. Kan vi spille på en annen server etterpå, da? Jeg blir aldri lei av det. Den gangen vi ute, da er det en fin tid. Herman? Ja? Si meg, prøver faren din å drepe oss? Ja, på treninga, ja. Hæ? Ja, på treninga, ja. Ja, hvorfor man alltid velger det på varme dager? Fordi... Det er så... Du, jeg trener en kald ishall, altså. Vi gjør det. Begynner. Ja, det er mye bedre enn å sitte i en... Det er faktisk sant, det er bedre å trene i ishallen. Ja, de kommer, de er i øya vår. Er de? Ja, det går et angrep. Vi kommer til å dø, han gule fyren her. Du bare drep han! Sorry. For sent. Mamma. Han er potion. Seriøst! Nå drepte han meg. I wanna. Hva skal man gjøre nå, siden de er rødlagt? Easy. Han tok to hits. Ja, hvis du dør, så er du ute. Ok, er du i livet? Kan man få tilbake senga? Nei. Du, det er bare... Jeg er på en annen øy, hva skal jeg gjøre? Hvem sin øy er det på? En av de. Du er på blått. Blått er ute. Det kan være hjemme, det her, egentlig. Ok. Snøft. Blir rød av den greia om å komme seg over til oss. Da bare handler jeg litt, jeg. Han er på blått. Vi har evig av noen i livet, da. Eller nei? Ja! Vi er meg. Ok. En som heter Petey. Sikkert. Petey er fortsatt på grønt, da. Ja. Dumme Petey. Er du på... Nå går du til midten. Er du bue? Ja. Ikke armor. Nei.
følte ikke for å ha armor. Venstre. Høyre. Jeg kommer her. Etter røven. Ha det. Ui. Yay. Der ser vi han, du. Men da må vi avslutte. Ha det. Takk for at du så på Grimmsvik Lingerbanner og alt det der. Ha det.